Hei og hjertelig velkommen til Bøssebærerskolen. Mitt navn Terje Sporsheim, og jeg skal nå prøve å gi dere en innføring i hvordan man kan bli en god bøssebærer for Kreftforeningen. For det er jo en del feller man kan gå i, og man kan bli litt ivrig. Så følg godt med på rådene mine nå, så kan det godt hende at du blir den perfekte bøssebærer for Kreftforeningen. Hei, jeg lurte på om du ville støtte Kreftforeningen. Nei, takk. Du var fra Kreftforeningen, ja? Ja, ja. Selvfølgelig. Beklager det, altså. Du hørte jeg sa Kreftforeningen? Det var Kreftforeningen, ja. Skal vi se. Vi tar vel bare alt, gjør vi ikke det? Vi gjør vel det, vel. Ja. Ha en fin dag. Ha det bra, like måte. Hei. Ha det bra. Takk for at jeg støtter Kreftforeningen.